og vest inn i posisjoner her. Det er jo A-finale som er på banen nå. Siste lite. Og nå kjørt dette er altså tredje og siste lite i A-finale. Klart godt. Det er den på banen faktisk vi er her. Det var gjort 2 individer tid. Det er ikke med ikke plasseringer. Det var ikke snart ut å gjøre i denne finalen. Du kommer igjen vanlig uansett. Du gjør 2 individer tid, og så gjør du 3 finaler. Og så vil du premiere i forhold til det. Så kan det gå i denne A-finalen her. Jone Staffeland, som er geografer til denne regnskapsåret, og så det er Anders England på andre, Mathias Nellerød på Medhjem, Jonas Madsen på en fjerde, Leikjørn Skåland på en danse, Martin Egan på en sjette, Peter Nåkon på en 7, Martin Nilsen på 8, Henrik Olsen på 9, og Håkon Bortland på 4. Det er med volumtiden, som er best ut for deg. Hvis du går på deg, man vil gjerne begynne å komme i reisen på deg, så gjør du ikke alt minutt. Og kan jeg si sånn, Anders Engedal, han er det, og han er dette tid som 1371, det er Jone Staffeland, 1379, så kommer Mathias Nellerød, 1369, så kommer Jonas Madsen, 1394, og Leikjørn Skåland med 1436, og så kommer Peter Nåkon 1412, og så kommer Martin Egan 1438, Martin Nilsen 1460, Henrik Olsen 1477, Håkon Bortland 1461. Etter den motsatte gjennomgang i hvordan de kører i tid, det er hjemme. Anders England han gjør livet nok enormt i Staffeland. Det er så ikke så kjelig lei at det er sånn at vi skal gjøre at det er bare 0,27 sekunder. 2,5 time. Ikke nøye. Men nå kan det så ut som at Jone står ikke når han har vel 68 timer. Jone Staffeland, det er en fiskere på Hagerbeina som er på Hagerbass. Jonas Madsen, og Skåle på en blød tredjeplass. Mathias Nellerød er på en fjerdeplass. Nåkon på en femte. Og så kommer Leikjørn Skåland på en sjette. Martin på en sjuende. Martin på en åttende. Håkon på en niende. Og Helge på en tiende. Det er litt der. Det er ikke man blir det store barn. Det er faktisk litt, ikke sant? Her er Anders Engedal. Sånn at det er store ikke bare her. Nå, det blir mer. Men, oi, det er 3,63. Så går det vel langt. Nå fikk du en side på vannet. Det er 4 minutter. Det er 4 minutter her. Anders Engedal med en liten kjøp midt i vår nå. Nå ser det ut som han har klart å prøve seg fram til Koppa. Så det er en liten kamp mellom Jone og Jonas. Og andre og kanskje fjerdeplassen er utlandet i dette. Så det er ingenting av det før målstrengen her, og det er altså 4,5 minutter. Da må vi se, det er en halv minutt igjen å gjøre. Anders Engedal. Han har skullet inn til jordbruket. Kanskje det er det. Det er før målstrengen her. Jone Staffeland. Da får en andreplass. Jonas Madsen på tredje. Mathias Nellerød. Nå er det også klart for 5 minutter. Så det er hjem, ja. Så, det blir 5 minutter. Og det er ikke klart ikke å få rett i gang. Det var Anders Engedal. Det var noe for kjør til mål alle opp.
siste beste tiden. Masse folk igjen som er over. Da har vi alle opp. Der var alle i mål. Og det ble Anders Einar som var der med den lengste strål. Julie Samland på andre. Og Jonas Madsen på tredje. Mathias Stennerød på fjerde. Kjetil Aafland på femte. Legger